Hvor mange år har vi møttes her på campingen egentlig? Jeg vet ikke. Siden vi var 10 eller noe. Shit, vi var små, ass. Ja. Kult at du ville være med å fiske da, Andreas. Ja, ja. Fishing er fett som bare faen det. Hva håper du at du får ut av sommeren da? Nja, håper jo å få napp da. Ja, ja, det får du sikkert. Du har ikke kanskje lyst til å være med å bade etterpå? Nei, jeg trinet på brettet tidligere i dag og skrapet masse jævlig opp. Gidder ikke å få saltvann i det liksom. Åja, nei, jeg har ikke så lyst til å bade jeg heller. Kommer stesøstra di hit i år, eller? Hm? Stesøstra di. Kommer hun nedover? Susanne? Ja. Hun har blitt 16 nå, har hun ikke det? Nei, hun er 14-15. 14? Ja. Hva snakker du om? Ja, hun begynner siste året på ungdomsskolen. Nei, slutt å kødda. Hun var jo ferdig i fjor. Nei, eller... Jeg husker ikke. Men... Hvordan vet du noe om det? Har du noen gang hengt med hun? Vi hang på slutten av ferien i fjor. Hun kom ned da du dro opp på Space Camp. Splash Camp? Ja, Splash Camp. Var det gøy, eller? Nei. Hva er det? Ingenting. Jo, kom hjem. Si det da. Jeg sa det var ingenting. Er du sjalu nå plutselig? Fordi jeg var med Susanne. Da du dro opp på Space Camp? Det heter Splash Camp! Det er besvin! Det er besvin! Det er besvin! Det er besvin!